Salme 119. Salige er de som er på den fullkomne vei, som vandrer i Herrens lov. Salige er de som tar vare på hans vitnesbyrd, som søker ham av hele sitt hjerte. De gjør ikke urett, de vandrer på hans veier. Du har gitt bud om at dine befalinger skal overholdes nøye. Å, må bare mine veier være fast rettet mot å holde dine forskrifter. Da skal jeg ikke bli til skamme når jeg fester blikket på alle dine bud. Jeg vil prise deg av et oppriktig hjerte når jeg får lære dine rettferdige dommer. Jeg vil holde dine forskrifter. Å, forlat meg da ikke fullstendig. Hvordan skal den unge holde sin sti ren? Ved å holde seg til ditt ord. Av hele mitt hjerte har jeg søkt deg. La meg ikke fare vill fra dine bud. I mitt hjerte har jeg gjemt ditt ord, for at jeg ikke skal synde mot deg. Lovet være du, Herre, lær meg dine forskrifter. Med mine lepper har jeg regnet opp alle dine munns dommer. På dine vitnesbyrds vei har jeg frydet meg, ja, som over all rikdom. Dine befalinger vil jeg grunne på, og jeg vil utforske dine stier. Ved dine forskrifter vil jeg fryde meg. Jeg vil ikke glemme ditt ord. Gi din tjener overflod, så jeg kan leve og holde ditt ord. Åpne mine øyne, så jeg kan utforske underfulle sannheter fra din lov. Jeg er en fremmed på jorden. Skjul ikke dine bud for meg. Min sjel er sønderknust av lengsel etter dine dommer til alle tider. Du straffer de stolte, de forbannede, dem som farer vill fra dine ord. Ta hån og forakt bort fra meg, for jeg har holdt dine vitnesbyrd. Også fyrster sitter og taler imot meg, men din tjener grunner på dine forskrifter. Og dine vitnesbyrd er min fryd og mine rådgivere. Min sjel trykkes ned i støvet. Vekk meg i live igjen etter ditt ord. Jeg har regnet opp mine veier, og du svarte meg. Lær meg dine forskrifter. La meg forstå den vei som er lagt av dine forskrifter. Så skal jeg grunne på dine underfulle gjerninger. Min sjel gråter av sorg. Styrk meg etter ditt ord. Ta løgnens vei bort fra meg, og vær meg nådig ved din lov. Troskapens vei har jeg valgt. Dine dommer har jeg satt foran meg. Jeg klynger meg til dine vitnesbyrd. Herre, gjør meg ikke til skamme. Dine buds vei vil jeg løpe, for du gjør mitt hjerte frimodig. Rettled meg, Herre, på dine forskrifters vei, og jeg skal holde dem helt til enden. Gi meg forstand, og jeg skal holde din lov. Sannelig, jeg skal holde den av hele mitt hjerte. Sett meg til å vandre på dine buds sti, for jeg fryder meg på den. Bøy mitt hjerte til dine vitnesbyrd, og ikke til urett vinning. Vend mine øyne bort fra å søke etter tomhet og gi meg liv på din vei. Stadfest ditt ord for din tjener, som har innviet seg til å frykte deg. Vend bort min vanære som jeg frykter, for dine dommer er gode. Se, jeg lengter etter dine befalinger. Gi meg liv i din rettferdighet. La din miskunn også komme over meg, Herre. Din frelse etter ditt ord. Så skal jeg ha et svar til dem som håner meg, for jeg stoler på ditt ord. Ta
ikke sannhetens ord bort fra min munn, for til dine dommer har jeg satt mitt håp. Så skal jeg alltid holde din lov, ja, i all evighet. Og jeg kan vandre fritt, for jeg søker dine befalinger. Også framfor konger vil jeg tale om dine vitnesbyrd, og jeg skal ikke bli til skamme. Jeg vil fryde meg i dine bud som jeg elsker. Mine hender skal jeg løfte opp til dine bud som jeg elsker, og jeg vil grunne på dine forskrifter. Husk ditt ord til din tjener, det som du har gitt meg å håpe på. Dette er min trøst i min fornedrelse, for ditt ord har gitt meg liv. De stolte har spottet meg uhemmet. Likevel bøyer jeg ikke av fra din lov. Jeg husket dine dommer fra evighet av, Herre, og jeg har funnet trøst. Jeg er grepet av brennende harme over de ugudelige som forlater din lov. Dine forskrifter har vært mine lovsanger i det hus jeg har gjestet. Om natten minnes jeg ditt navn, Herre, og jeg holder din lov. Slik har det gått med meg, for jeg har holdt dine befalinger. Herren er min del. Jeg har sagt at jeg vil holde dine ord. Jeg ba inderlig av hele mitt hjerte for ditt ansikt. Vær meg nådig etter ditt ord. Jeg tenkte nøye over mine veier og vendte mine føtter til dine vitnesbyrd. Jeg skyndte meg og drøyde ikke med å holde dine bud. De ugudeliges bånd omsluttet meg, men din lov har jeg ikke glemt. Ved midnatt vil jeg stå opp for å prise deg for dine rettferdige dommer. Jeg er en venn av alle som frykter deg og som holder dine befalinger. Å Herre, jorden er full av din miskunnhet. Lær meg dine forskrifter. Du har vist godhet mot din tjener, Herre, etter ditt ord. Lær meg god innsikt til å dømme og gi meg kunnskap, for jeg tror på dine bud. Før jeg ble ydmyket, var jeg på villspor, men nå holder jeg ditt ord. Du er god og gjør godt. Lær meg dine forskrifter. De stolte har stemplet meg med løgn, men jeg vil holde dine befalinger av hele mitt hjerte. Deres hjerte er følelsesløst som talg, men jeg fryder meg i din lov. Det er godt for meg at jeg ble ydmyket, slik at jeg kan lære dine forskrifter. Din munns lov er bedre for meg enn tusenvis av gull og sølvmynter. Dine hender har dannet meg og gitt meg livsgrunnlag. Gi meg forstand, så jeg kan lære dine bud. De som frykter deg, skal bli glade når de ser meg, for jeg har satt mitt håp til ditt ord. Jeg vet, Herre, at dine dommer er rettferdige, og i trofasthet har du ydmyket meg. Jeg ber deg, la din miskunnhet bli til trøst for meg etter ditt ord til din tjener. La din mangfoldige barmhjertighet komme til meg, så jeg kan leve, for din lov er min fryd. La de stolte bli til skamme, for de bruker løgn til å gjøre meg urett. Men jeg vil grunne på dine befalinger. La dem som frykter deg, vende seg til meg, de som kjenner dine vitnesbyrd. La mitt hjerte være ulastelig etter dine forskrifter, så jeg ikke blir til skamme. Min sjel fortæres av lengsel etter din frelse, men jeg håper på ditt ord. Mine øyne tæres bort av å granske ditt ord, og jeg sier, når vil du trøste meg? For jeg er blitt som en skinnsekk i røyk som tørker bort. Men jeg glemmer ikke dine forskrifter. Hvor mange er din tjeners dager? Når vil du felle dom over dem som forfølger meg? De stolte som ikke følger din lov, har gravd fallgraver for meg. Alle dine bud er trofaste, men det er noen som bruker løgn til å forfølge meg. Hjelp meg!
på lite nær gjorde de ende på meg her på jorden, men jeg forlot ikke dine befalinger. Gi meg liv etter din godhet, så jeg kan holde din munns vitnesbyrd. Til evig tid, Herre, står ditt ord fast i himmelen. Din trofasthet varer fra slekt til slekt. Du grunnla jorden, og den består. Etter dine beslutninger står de der i dag, for alle er dine tjenere. Om ikke din lov var min fryd, hadde jeg gått fortapt i min elendighet. Jeg vil aldri glemme dine befalinger, for ved dem har du gitt meg liv. Jeg er din, frels meg, for jeg har lagt vind på dine befalinger. De ugudelige venter på meg for å ødelegge meg, men jeg vil gi akt på dine vitnesbyrd. På all fullkommenhet har jeg sett en ende, men ditt bud har ingen grense. Å, hvor jeg elsker din lov, hele dagen grunner jeg på den. Ved dine bud gjør du meg visere enn mine fiender, for de er hos meg for evig. Jeg er klokere enn alle mine lærere, for jeg grunner på dine vitnesbyrd. Jeg forstår mer enn de gamle, for jeg holder dine befalinger. Jeg har holdt mine føtter borte fra enhver ond sti, slik at jeg kan holde ditt ord. Jeg har ikke veket bort fra dine dommer, for du har selv rettledet meg. Hvor søte dine ord er for min gane, søtere enn honning i min munn. Av dine befalinger får jeg forstand, derfor hater jeg enhver løgnens sti. Ditt ord er en lykt for min fot, og et lys på min sti. Jeg har sverget og stadfestet at jeg vil ta vare på dine rettferdige dommer. Dypt er jeg ydmyket. Gi meg liv, Herre, etter ditt ord. Jeg ber deg, Herre, la de frivillige offer fra min munn behage deg, og lær meg dine dommer. Jeg går alltid med livet i hendene, men din lov glemmer jeg ikke. De ugudelige har lagt en snare for meg, likevel har jeg ikke veket fra dine befalinger. Dine vitnesbyrd har jeg fått som arv til evig tid, for de er mitt hjertets fryd. Jeg har bøyd mitt hjerte til å gjøre dine forskrifter til evig tid, helt til enden. Jeg hater dem som lar sinnet trekkes til begge sider, men jeg elsker din lov. Du er mitt skjul og mitt skjold. Jeg har satt mitt håp til ditt ord. Gå bort fra meg, dere som gjør ondt, for jeg vil holde min Guds bud. Hold meg oppe etter ditt ord, så jeg kan leve. La meg ikke bli til skamme for mitt håps skyld. Hold meg oppe, så skal jeg bli frelst, og jeg skal alltid ha dine forskrifter for øye. Du forkaster alle som farer vill fra dine forskrifter, for deres svik fører bare til falskhet. Som slagg utrydder du alle de ugudelige på jorden. Derfor elsker jeg dine vitnesbyrd. Jeg skjelver av redsel for deg, og jeg frykter dine dommer. Jeg har gjort rett og rettferdighet. Overlat meg ikke til dem som undertrykker meg. Still sikkerhet for din tjener til det gode. La ikke de stolte undertrykke meg. Mine øyne tæres bort av å granske din frelse og din rettferdighetsord. Gjør med din tjener etter din miskunnhet og lær meg dine forskrifter. Jeg er din tjener. Gi meg forstand, så jeg kan kjenne dine vitnesbyrd. Tiden er inne for Herren til å gripe inn, fordi jeg har satt din lov til side. Derfor elsker jeg dine bud mer enn gull, ja, mer enn fint gull. Alle dine befalinger godtar jeg derfor, som rette på alle områder. Jeg hater hver eneste løgnens tid. Dine vitnesbyrd er underfulle, derfor tar min sjel vare på dem.
Når dine ord blir åpnet, gir de lys. De gir de enfoldige forstand. Jeg åpnet min munn og sukket, for jeg lengtet etter dine bud. Se til meg og vær meg nådig, etter den retten som gjelder for dem som elsker ditt navn. Led mine skritt ved ditt ord, og la ingen misgjerning få herredømme over meg. Forløs meg fra menneskers undertrykkelse, så jeg kan holde dine befalinger. La ditt ansikt lyse over din tjener, og lær meg dine forskrifter. Tårene strømmer fra mine øyne, fordi menneskene ikke holder din lov. Du er rettferdig, Herre, og dine dommer er rettvise. De vitnesbyrd som du har gitt, er rettferdige og trofaste helt igjennom. Min nidkjærhet har gjort ende på meg, siden mine fiender har glemt dine ord. Ditt ord er rent helt igjennom. Derfor elsker din tjener det. Jeg er ringe og foraktet, men dine befalinger glemmer jeg ikke. Din rettferdighet er en evig rettferdighet, og din lov er sannhet. Trengsel og fortvilelse har funnet meg, men dine bud er min fryd. Rettferdigheten i dine vitnesbyrd varer evig. Gi meg forstand, så jeg får leve. Jeg roper av hele mitt hjerte, svar meg, Herre. Jeg vil holde dine forskrifter. Jeg roper til deg, frels meg, og jeg skal holde dine vitnesbyrd. Jeg står opp før morgengry og roper om hjelp. Jeg har satt mitt håp til ditt ord. Mine øyne er åpne gjennom nattevaktene, så jeg kan grunne på ditt ord. Hør min røst etter din miskunnhet. Herre, gi meg liv ved din dom. De som jager etter ondskap nærmer seg. De er langt borte fra din lov. Men du er nær, Herre, og alle dine bud er sannhet. Ut fra dine vitnesbyrd har jeg fra gammel tid erkjent at du har grunnfestet dem til evig. Se min elendighet og utfri meg, for din lov glemmer jeg ikke. Før min sak og forløs meg, gi meg liv etter ditt ord. Frelse er langt fra de ugudelige, for dine forskrifter søker de ikke. Din mangfoldige barmhjertighet er stor, Herre. Gi meg liv etter dine dommer. Mange er mine forfølgere og mine fiender, men fra dine vitnesbyrd viker jeg ikke. Jeg ser forrædere og får avsky, for de holder ikke ditt ord. Se, Herre, hvor jeg elsker dine befalinger. Gi meg liv, Herre, ved din miskunnhet. Summen av ditt ord er sannhet, og hver eneste av dine rettferdige dommer varer til evig tid. Fyrster forfølger meg uten grunn, men mitt hjerte frykter ditt ord. Jeg fryder meg over ditt ord, som dem som finner en stor skatt. Løgn hater og avskyr jeg, men din lov elsker jeg. Sju ganger om dagen lover jeg deg for dine rettferdige dommer. De som elsker din lov har stor fred, og det er ingenting som får dem til å snuble. Herre, jeg setter mitt håp til din frelse, og jeg gjør etter dine bud. Min sjel holder dine vitnesbyrd, og jeg elsker dem inderlig. Jeg holder dine befalinger og dine vitnesbyrd, for alle mine veier ligger foran deg. Å Herre, la mitt rop nå fram for ditt ansikt. Gi meg forstand etter ditt ord. La min inderlige bønn komme fram for ditt ansikt. Fri meg ut etter ditt ord. Mine lepper skal flyte over all opprisning, for du lærer meg dine forskrifter. Min tunge skal gi gjensvar til ditt ord, for alle dine bud er rettferdighet. La din hånd være min hjelp, for jeg har valgt dine befalinger. Jeg lengter etter din frelse, og Herre, din lov er min fryd. La min sjel leve, så skal den lovprise deg. Og la dine dommer hjelpe meg. Jeg er for vill som en bortkommen sau. Let opp din tjener, for dine bud glemmer jeg ikke. Salme 120.
En sang ved festreisende. I min nød ropte jeg til Herren, og han svarte meg. Å Herre, fri min sjel fra lepper som lyver og fra den svikefulle tunge. Hva skal bli gitt deg, eller hva mer skal du få, du svikefulle tunge? Jo, krigerens skarpe piler, sammen med kull fra juvelbusken. Ved meg, for jeg bor i Mesjek. Jeg må bo blant Kedars telt. Alt for lenge har min sjel bodd sammen med en som hater fred. Jeg vil bare fred, men når jeg taler, vil de ha strid. Salme 121. En sang ved festreisende. Jeg løfter mine øyne opp til fjellene. Hvor skal min hjelp komme fra? Min hjelp kommer fra Herren, han som skapte himmelen og jorden. Han skal ikke la din fot gli ut. Din vokter skal ikke slumre. Se, han slumrer ikke og sover ikke, Israels vokter. Herren er din vokter, og Herren er din skygge, ved din høyre hånd. Solen skal ikke stikke deg om dagen, heller ikke månen om natten. Herren skal bevare deg fra alt ondt. Herren skal bevare din sjel. Herren skal bevare din utgang og din inngang fra nå av og til evig tid. Salme 122. En sang ved festreisende av David. Jeg gledet meg over dem som sa til meg, la oss gå til Herrens hus. Våre føtter fikk komme innenfor dine porter, Jerusalem. Jerusalem er bygd som et tett sammenføyd by. Ditt stammene går opp, Herrens stammer, til Israels vitnesbyrd for å prise Herrens navn. For troner er satt der til dom, tronene som tilhører Davids hus. Be om fred for Jerusalem. Må de som elsker deg få gode dager. Må det være fred innenfor dine murer, trygghet i dine borger. For mine brødres og venners skyld vil jeg nå si, fred være i deg. For Herren, vår Guds hus skyld, vil jeg ønske det gode for deg. Salme 123. En sang ved festreisende. Opp til deg løfter jeg mine øyne, du som bor i himlene. Se, som tjenerens øyne følger sin mesters hånd, som en tjenestepikes øyne følger sin husfrus hånd, slik hviler våre øyne på Herren, vår Gud, inntil han er oss nådig. Vær oss nådig, Herre, vær oss nådig, for vi er mer enn mette av forakt. Vår sjel er overmettet av spott fra de selvsikre og av forakt fra de stolte. Salme 124. En sang ved festreisende av David. Om ikke Herren var med oss, la nå Israel si. Om ikke Herren var med oss, da mennesker reiste seg mot oss. Da hadde de slukt oss levende, da deres vrede var opptent mot oss. Da hadde vannene veltet over oss, strømmen hadde skyllet over vår sjel. Da hadde de veldige vann skyllet over vår sjel. Lovet være Herren, som ikke har gitt oss som bytte for deres tenner. Vår sjel har sluppet unna som en fugl fra fuglefangerens snare. Snaren er revet i stykker, og vi har sluppet unna. Vår hjelp er i Herrens navn, han som dannet himmel og jord. Salme 125. En sang ved festreisende. De som stoler på Herren er som Sions berg, som ikke kan rokkes, men står for evig. Som fjellene omslutter Jerusalem, slik omslutter Herren sitt folk fra nå av og til evig tid. For ugudelighetens herskestav skal ikke hvile over det land som er tilmålt de rettferdige, slik at ikke de rettferdige skal rekke ut sine hender til urett. Herre,
gjør godt mot de gode og mot dem som er oppriktige av hjerte. Men dem som viker av til krokveier, skal Herren føre bort sammen med ugjerningsmenn. Fred være over Israel. Salme 126. En sang ved festreisende. Da Herren lot Sions bortførte vende tilbake, var det for oss som en drøm. Vår munn var full av latter, og vår tunge av jubel. Blant folkeslagene sa de: «Store ting har Herren gjort for dem. Ja, store ting har Herren gjort for oss, og vi er glade.» Før våre bortførte tilbake, Herre, som vannløpende i sør. De som sår med tårer, skal høste med jubel. Den som alltid går gråtende ut og bærer såkornet for å så, skal sannelig komme tilbake med jubel og bære sine kornbånd. Salme 127. En sang ved festreisende, av Salomo. Hvis ikke Herren bygger huset, arbeider bygningsmennene forgjeves. Hvis ikke Herren vokter byen, våker vaktmannen forgjeves. Da er det forgjeves at dere står tidlig opp og sitter oppe til det er sent, og sliter hardt for å få brød å spise. Det samme gir han sin elskede mens han sover. Se, barn er arv fra Herren. Morslivets frukt er lønn. Som piler i krigerens hånd er barna en får i sin ungdom. Salig er den mann som har koggeret fullt av dem. De skal ikke bli til skamme når de snakker med sine fiender i porten. Salme 128. En sang ved festreisende. Salig er hver den som frykter Herren, som vandrer på hans veier. Når du spiser frukten av dine henders strev, skal du være salig, og det skal gå deg godt. Din kone skal være som et fruktbart vintre midt i ditt hus, og dine barn er som friske skudd av oliventre rundt ditt bord. Se, slik skal den mann som frykter Herren bli velsignet. Herren velsigner deg fra Sion, så du får se det gode for Jerusalem alle ditt livs dager. Ja, må du få se barnebarn. Fred over Israel. Salme 129. En sang ved festreisende. Mang en gang har de angrepet meg fra min ungdom av. La nå Israel si: Mang en gang har de angrepet meg fra min ungdom av. Likevel har de ikke fått makten over meg. Plogkarene pløyde på ryggen min. De gjorde plogfurene lange. Herren er rettferdig. Han har kappet de ugudeliges rep. La dem bli til skamme og drevet tilbake, alle som hater Sion. La dem bli som gresset på hustakene, som visner før det skyter frem. Det forslår ikke til å fylle høstarbeidernes hånd, eller fanget til den som binder kornbånd. Ingen som går forbi sier: Herrens velsignelse være over dere. Vi velsigner dere i Herrens navn. Salme 130. En sang ved festreisende. Fra dypet roper jeg på deg, Herre. Herre, hør min røst. La dine ører lytte til mine inderlige bønners røst. Herre, hvis du ville fastholde misgjerninger, Herre, hvem kunne da bli stående? Men hos deg er tilgivelsen, slik at du skal fryktes. Jeg venter på Herren, min sjel venter, og til hans ord har jeg satt mitt håp. Min sjel venter på Herren, mer enn vekterne venter på morgen. Ja, mer enn vekterne på morgen. Israel, sett deres håp til Herren, for hos Herren er trofast kjærlighet, og rikelig forløsning er hos ham. Og han skal forløse Israel fra alle hennes misgjerninger. Salme 131. En sang ved festreisende, av David. Herre,
Mitt hjerte er ikke hovmodig. Mine øyne er ikke stolte. Og jeg befatter meg ikke med storverk eller med spørsmål som er for underfulle for meg. Sannelig, jeg har fått min sjel til å være rolig og stille, som et avventet barn hos sin mor. Som et avventet barn er min sjel i meg. Israel, sett ditt håp til Herren fra nå og til evig tid. Salme 132. En sang ved festreisende. Herre, husk på David og alle hans anfektelser. Han som sverget til Herren og avla et løfte for Jakobs mektige. Sannelig, jeg vil ikke gå inn til mitt eget rom i huset, eller klyve opp til mitt sengeleie. Jeg vil ikke unne mine øyne søvn, eller la mine øyelokk slumre, før jeg finner et sted for Herren, et bolig for Jakobs mektige. Se, vi hørte om den i Efrata, vi fant den på Jaar-markene. La oss gå inn i hans tabernakel, la oss tilbe ved hans fotskammel. Herre, stig inn til ditt hvilested, du og din styrkes ark. Dine prester skal være kledd i rettferdighet, og dine hellige skal juble av glede. For din tjener Davids skyld, vis ikke bort din salvede. Herren har i sannhet sverget for David. Han skal ikke gå bort fra det. En av ditt livs frukt skal jeg sette på din trone. Hvis dine sønner holder min pakt og mine vitnesbyrd som jeg lærer dem, skal også deres sønner sitte på din trone i all tid. For Herren har utvalgt Sion. Han ville ha henne til sin bolig. Dette er mitt hvilested til evig tid. Her vil jeg bo. For det er etter mitt velbehag. Sions matforråd skal jeg rikelig velsigne. Hennes fattige skal jeg mette med brød. Hennes prester skal jeg kle med frelse, og hennes hellige skal juble av glede. Der skal jeg la Davids horn spire. Jeg skal gjøre en lampe i stand for min salvede. Hans fiender skal jeg kle med skam, men over ham skal hans krone stråle. Salme 133. En sang ved festreisende av David. Se hvor godt og herlig det er for brødrene å bo sammen i enhet. Det er som den kostbare oljen på hodet som renner ned i skjegget. Arons skjegg og renner ned på sømmen av hans skjortler. Det er som duggen på Hermon som faller på Sions berg. For der har Herren tilsagt velsignelsen, livet til evig tid. Salme 134. En sang ved festreisende. Sannelig, velsign Herren alle dere Herrens tjenere, dere som står i Herrens hus om natten. Løft hendene mot helligdommen og velsign Herren. Herren velsigner deg fra Sion. Han som gjorde himmelen og jorden. Salme 135. Lov Herren, lov Herrens navn, lov ham, dere Herrens tjenere, dere som står i Herrens hus, i forgårdene til vår Guds hus. Lov Herren, for Herren er god. Lovsyng hans navn, for det er herlig. For Herren har utvalgt seg Jakob, Israel til sin egen eiendom. For jeg vet at Herren er stor, og vår Herre er over alle guder. Alt som behager Herren, det gjør han, i himmelen og på jorden, i havene og i alle dyp. Han lar tåkedamp stige opp fra jordens ende. Han lager lyn til regnet. Han henter vinden ut fra sine forrådsrom. Han slo ned de førstefødte i Egypt, både mennesker og dyr. Han sendte tegn og under i din midte. Du Egypt, over farao og alle hans tjenere. Han slo mange folkeslag og drepte mektige konger. Sihon, amorittenes konge, og Basans konge og alle kongerikene i Kanaan. Og ga deres land som arv, en arv for sitt folk Israel. Ditt navn, Herre, varer evig. Påminnelsen om deg, Herre, varer fra slekt til slekt. For Herren skal dømme sitt folk,
og han skal ha medynk med sine tjenere. Folkeslagenes avguder er sølv og gull, et verk av menneskehender. De har munn, men taler ikke. De har øyne, men ser ikke. De har ører, men hører ikke. Det er ingen ånde i deres munn. De som lager dem er lik dem. Slik er alle som setter sin lit til dem. Lov Herren, Israels hus. Lov Herren, Arons hus. Lov Herren, Levis hus. Dere som frykter Herren, lov Herren. Lovet være Herren fra Sion, han som bor i Jerusalem. Lov Herren. Salme 136. Pris Herren, for han er god. For evig varer hans miskunn. Pris gudenes Gud. For evig varer hans nåde og miskunn. Pris Herrens Herre. For evig varer hans nåde og miskunn. Han som alene gjør store under. For evig varer hans nåde og miskunn. Han som dannet himlene med innsikt. For evig varer hans nåde og miskunn. Han som strakk jorden ut over vannene. For evig varer hans nåde og miskunn. Han som dannet de store lys. For evig varer hans nåde og miskunn. Solen til å råde om dagen. For evig varer hans nåde og miskunn. Månen og stjernene til å råde om natten. For evig varer hans nåde og miskunn. Han som slo Egypt ved deres førstefødte. For evig varer hans nåde og miskunn. Og førte Israel ut fra deres midte. For evig varer hans nåde og miskunn. Med sterk hånd og utstrakt arm. For evig varer hans nåde og miskunn. Han som delte Rødehavet i to. For evig varer hans nåde og miskunn. Og lot Israel gå midt igjennom det. For evig varer hans nåde og miskunn. Men styrtet farao og hans hær i Rødehavet. For evig varer hans nåde og miskunn. Han som førte sitt folk i ørkenen. For evig varer hans nåde og miskunn. Han som slo ned store konger. For evig varer hans nåde og miskunn. Og drepte storslagne konger. For evig varer hans nåde og miskunn. Sihon, amorittenes konge. For evig varer hans nåde og miskunn. Og Basans konge. For evig varer hans nåde og miskunn. Og ga deres land som arv. For evig varer hans nåde og miskunn. En arv for sin tjener Israel. For evig varer hans nåde og miskunn. Han som husket oss i vår ringe stand. For evig varer hans nåde og miskunn. Og fridde oss fra våre fiender. For evig varer hans nåde og miskunn. Han som gir mat til alt skjød. For evig varer hans nåde og miskunn. Pris himlenes Gud. For evig varer hans nåde og miskunn. Salme 137. Ved elvene i Babel, der satte vi oss ned. Ja, vi gråt da vi minte Sion. På poppeltrærne midt i landet hengte vi harpene fra oss. For de som hadde bortført oss, ba oss om en sang. Og de som plyndret oss, ba om glede og sa: Syng for oss fra Sions sanger. Hvordan kan vi synge Herrens sang i et fremmed land? Glemmer jeg deg, Jerusalem, så la min høyre hånd glemme seg selv. La min tunge klebe seg til min gane hvis jeg ikke husker deg, hvis jeg ikke opphøyer Jerusalem høyere enn min største glede. Herre, husk Jerusalems dag og gjengjeld Edoms sønner, de som sa: Riv henne ned,
Riv henne ned helt i grunnen. Du Babels datter, du som skal ødelegges. Salig er den som til fulle gir deg gjengjeld for det du har gjort mot oss. Salig er den som griper tak i dine småbarn og knuser dem mot klippen. Salme 138 av David. Jeg vil prise deg av hele mitt hjerte. Rett foran gudene vil jeg lovsynge deg. Vendt mot ditt hellige tempel vil jeg tilbe og prise ditt navn for din trofaste kjærlighet og din sannhet. For du har opphøyet ditt ord overalt der ditt navn er. På den dagen jeg ropte, svarte du meg og gjorde meg frimodig i sjelen og ga meg styrke. Alle jordens konger skal prise deg, Herre, når de hører ordene fra din munn. Ja, de skal synge om Herrens veier, for stor er Herrens herlighet. Selv om Herren er i det høye, er det den ringe han ser til. Men den stolte kjenner han på lang avstand. Selv om jeg vandrer midt i trengsel, vil du gi meg liv. Mot mine fienders vrede rekker du ut din hånd, og din høyre hånd skal frelse meg. Herren skal fullføre sitt verk i meg. Herre, din nåde og miskunn varer evig. Hold ikke opp med dine henders gjerninger. Salme 139. Til sangmesteren, en salme av David. Herre, du ransaker meg og kjenner meg. Hvor jeg enn sitter eller står, så vet du det. På lang avstand kjenner du min tanke. Min sti og mitt leie blir gransket av deg. Du kjenner nøye alle mine veier. Ikke ett ord er på min tunge. Se, Herre, uten at du kjenner det helt og fullt allerede. Bakfra og forfra omgir du meg, og du har lagt din hånd på meg. Å forstå dette er for underfullt for meg. Det er for høyt. Jeg kan ikke fatte det. Hvor kan jeg gå bort fra din ånd? Eller hvor kan jeg flykte fra ditt ansikt? For jeg opp til himmelen, er du der. Redder jeg leie i dødsriket? Se, da er du der. Spenner jeg morgenrødens vinger? Setter jeg bo ved havets ytterste grense? Selv der skal din hånd lede meg, og din høyre hånd holder meg fast. Om jeg skulle si, sannelig, mørket skal falle over meg, så skal likevel natten være lys rundt meg. Sannelig, selv mørket er ikke mørkt for deg, men natten lyser om dagen. Mørke eller lys gjør ingen forskjell, for det er du som hadde mine nyrer i eie. Du vevde meg sammen i min mors liv. Jeg vil prise deg, for ved fryktinngytende gjerninger er jeg blitt et underverk. Underfulle er dine gjerninger, og min sjel vet det så vel. Mine ben var ikke gjemt for deg, da jeg ble dannet i det skjulte, og kunstferdig knyttet sammen i mors liv. Som foster så dine øyne meg, og i din bok var de alle skrevet ned, de dager som var fastlagte for meg, før en eneste av dem var kommet. Hvor ufattelig dine tanker er for meg, og Gud, hvor veldig er summen av dem. Skulle jeg telle dem, er de mer tallrike enn sand. Når jeg våkner, er jeg fortsatt hos deg. Å Gud, om du ville slå ned de ugudelige. Dere blodtørstige menn, gå bort fra meg. De taler ondskapsfullt mot deg. Dine fiender misbruker ditt navn. Å Herre, hater jeg ikke dem som hater deg? Har jeg ikke avsky for dem som reiser seg mot deg? Jeg hater dem med et fullkomment hat. De er blitt mine fiender. Ransak meg, Gud, og kjenn mitt hjerte. Prøv meg, og kjenn mine tanker. Se om fortapelsens vei har inntatt meg, og led meg på evighetens vei. Salme 140. Til sangmesteren,
en salme av David. Fri meg, Herre, fra det onde mennesket. Vern meg mot den voldelige mann. De som legger onde planer i sitt hjerte. Hver dag hisser de til strid. De kvesser sine tunger som en slange. Slangegift er under deres lepper. Sela. Bevar meg, Herre, fra den ugudeliges hender. Vokt meg fra voldelige menn, de som planlegger å legge anstøt for mine skritt. De hovmodige har gjemt en snare for meg. Ved veikanten har de lagt ut snorer og et nett. De har satt feller for meg. Sela. Jeg sa til Herren, du er min Gud. Legg øret til mine innerlige bønners røst. Herre. Herre, min Herre. Min frelsesstyrke. Du dekker mitt hode på stridens dag. Og Herre, la ikke den ugudelige få sin vilje. La ikke hans onde planer ha fremgang, så de opphøyer seg, Sela. La den ulykke deres lepper har voldt komme over deres hode, over dem som omringer meg. La glødende kull falle over dem. La dem bli kastet på ilden, ned i hengemyrer, så de ikke kommer seg opp igjen. La ikke menn med onde tunger få fotfeste i landet. La det onde jakte på den voldelige mann, så han blir slått ned. Jeg vet at Herren skal føre saken for den ringe og gi den fattige sin rett. Sannelig, de rettferdige skal prise ditt navn. De oppriktige skal bo for ditt ansikt. Salme 141. En salme av David. Herre, jeg roper til deg. Skynd deg til meg. Legg øret til min røst når jeg roper til deg. La min bønn gjelde som røkelse for ditt ansikt. Mine løftede hender som et kveldsoffer. Å Herre, sett vakt for min munn. Hold øye med døren til mine lepper. La ikke mitt hjerte vike av til noe ondt. Til å øve ondskapen ståd sammen med ugjerningsmenn. Og la meg ikke spise av deres lekre retter. La den rettferdige slå meg, når det er av barmhjertighet. Og la han tukte meg, det er som olje for hodet. La bare ikke mitt hode avvise dem. For enda står min bønn imot deres onde gjerninger. Deres dommere er blitt styrtet mot klippeskrentene, og de hører mine ord, for de er herlige. Som når en pløyer og lager furer i jorden, er våre bein spredt utover ved dødsrikets gap. Men mine øyne hviler på deg, Herre Gud. Til deg tar jeg min tilflukt. Legg ikke min sjel øde. Bevar meg fra snarene de har lagt ut for meg, og fra ugjerningsmennenes feller. La de ugudelige falle i sine egne garn, mens jeg kommer trygt forbi. Salme 142. En læresalme av David. En bønn da han var i hulen. Av full kraft roper jeg til Herren. Med min røst ber jeg Herren om nåde. Jeg utøser min klage for ham. Jeg kunngjør min trengsel for hans ansikt. Da min ånd i meg visnet, kjente du min ferd. På den stien jeg vandrer, har de gjemt en snare for meg. Se etter på høyre side og se. Ingen vil kjennes ved meg. Jeg har ikke noe tilfluktssted. Det er ingen som har omsorg for min sjel. Å Herre, jeg ropte til deg. Jeg sa, du er min tilflukt, min del i de levendes land. Lytt til mitt rop, for jeg er dypt fornedret. Fri meg ut fra dem som forfølger meg, for de er sterkere enn meg. Før min sjel ut av fangehullet, så den kan prise ditt navn. De rettferdige skal omslutte meg, for du skal gi meg overflod. Salme 143. En salme av David. Herre, hør min bønn. Legg øre til mine inderlige bønner. Svar meg i din trofasthet, i din rettferdighet. Gå ikke til doms med din tjener, for det er ikke én levende som er rettferdig for ditt ansikt. For fienden har forfulgt min sjel. Han har knust mitt liv mot jorden. Han har latt meg bo i mørket,
lik dem som er evig døde. Derfor har min ånd i meg visnet. Mitt hjerte i meg er lamslått. Jeg minnes tidligere dager. Jeg grunner på alle dine gjerninger. Jeg tenker over dine henders verk. Jeg rakte mine hender ut mot deg. Min sjel lengter etter deg som uttørket jord, Sela. Å Herre, skynd deg og svare meg. Min ånd forgår, skjul ikke ditt ansikt for meg, så jeg blir lik dem som farer ned i avgrunnen. La meg få høre din godhet om morgenen, for jeg har satt min lit til deg. Lær meg å kjenne veien jeg skal vandre, for til deg løfter jeg min sjel. Å Herre, utfri meg fra mine fiender. Hos deg søker jeg dekning. Lær meg å gjøre din vilje, for du er min Gud. Din ånd er god. Led meg da i jevnt land. Å Herre, for ditt navns skyld, gi meg liv. Ved din rettferdighet før min sjel ut av trengsel. Ødelegg mine fiender i din godhet, og før dem i fortapelsen, alle dem som plager min sjel. For jeg er din tjener. Salme 144 av David. Lovet være Herren, min klippe, som lærer mine hender opp til strid, og mine fingrer til krig. Min trofaste Gud og min festning, min borg, og min redningsmann, mitt skjold, og den jeg tar min tilflukt til, han som legger mitt folk under meg. Herre, hva er et menneske at du kjennes ved det? Eller en menneskesønn at du bryr deg om han? Mennesket er som en vindpust. Dets dager er flyktige som skyggen. Herre, bøy dine himler og kom ned. Rør ved fjellene så de ryker. La lynene blinke og spre dem. Skyt dine piler og slå dem med forvirring. Rekk din hånd ut fra det høye. Redd meg og fri meg fra store vann. Fra hånden på den fremmedes sønner, dem som taler løgn med sin munn. Deres høyre hånd er svikets høyre hånd. Gud, jeg vil synge en ny sang for deg. Til en tistrenget harpe vil jeg lovsynge deg. Du som gir konger frelse og utfrir din tjener David fra det onde sverd. Redd meg og fri meg fra hånden på den fremmede sønner, dem som taler løgn med sin munn. Deres høyre hånd er svikets høyre hånd. Da skal våre sønner i sin ungdom bli som storvokste planter, og våre døtre skal bli som hjørnesøyler, hogd ut etter mønstret av et slott. Da skal våre lover bli fulle av det ene slag etter det andre. Da skal vårt småfe formere seg i tusentall, ja, titusener på våre markner. Da skal våre okser være nedlesset, og det skal ikke være noen revne. Og ingen skal bli bortført. Da skal det ikke høres noe skrik i våre gater. Velsignet er det folk som har det slik. Salig er det folk som har Herren som sin Gud. Salme 145. En lovsang av David. Jeg vil opphøye deg, min Gud, min konge. Jeg vil love ditt navn i all evighet. Hver dag vil jeg love deg, og jeg vil prise ditt navn i all evighet. Herren er stor og verdig all pris. Hans storhet er uransakelig. Fra slekt til slekt skal dine gjerninger prises, og dine mektige verk skal forkynnes. Jeg vil grunne på den herlige prakt ved din majestet og på dine underfulle gjerninger. Menneskene skal tale om makten i dine fryktinngytende gjerninger, og jeg skal forkynne din storhet. De skal villig fortelle minneord om din store godhet, og de skal juble over din rettferdighet. Herren er nådig og full av barmhjertighet, sen til vrede og rik på trofast kjærlighet. Herren er god mot alle, og hans rike barmhjertighet hviler over alle hans gjerninger. Alle dine gjerninger skal prise deg, Herre, og dine hellige skal love deg. De skal tale om ditt rikes herlighet og kunngjøre din makt, for å gjøre dine mektige gjerninger kjent for menneskenes barn og ditt rikes herlige majestet. Ditt rike er et rike for all evighet, og ditt herredømme skal bli stående gjennom alle slekters gang.
Herren holder oppe alle som snubler, og reiser opp alle de nedbøyde. Alles øyne venter på deg, og du gir dem mat i den rette tid. Du åpner din hånd og metter begjæret hos hver levende skapning. Herren er rettferdig på alle sine veier, barmhjertig i alle sine gjerninger. Herren er nær hos alle som kaller på ham, hos alle som kaller på ham i sannhet. Han skal møte deres begjær som frykter ham. Han skal høre deres nødrop og frelse dem. Herren bevarer alle som elsker ham, men alle ugudelige skal han ødelegge. Min munn skal forkynne Herrens pris, og alt som lever skal love hans hellige navn i all evighet. Salme 146. Halleluja, lov Herren, min sjel. Jeg vil love Herren så lenge jeg lever. Jeg vil lovsynge min Gud så lenge jeg er til. Sett ikke deres lit til fyrster eller til et menneskebarn, for det er ingen frelse hos ham. Hans livsånde blir borte. Han vender tilbake til jorden. På samme dag blir hans planer til intet. Salig er den som har Jakobs Gud som sin hjelper, som har sitt håp i Herren sin Gud. Han som skapte himmelen og jorden, havet og alt som er i dem. Det er han som holder sannheten oppe til evig tid, som lar de undertrykte få sin rett, som gir de sultne mat. Herren løser dem som er bundet. Herren åpner de blindes øyne. Herren reiser opp de nedbøyde. Herren elsker de rettferdige. Herren tar vare på den fremmede. Han letter byrden for den farløse og enken, men han gjør veien krokete for de ugudelige. Herren skal være konge til evig tid. Din Gud, Sion, gjennom alle slekters gang. Halleluja! Salme 147. Halleluja, for det er godt å lovsynge vår Gud, for det er herlig, og lovprisning sømmer seg. Herren bygger Jerusalem. Han samler Israels bortdrevne. Han helbreder dem som har et sønderbrutt hjerte, og forbinder deres sår. Han teller alle stjernene. Han nevner dem alle ved navn. Stor er vår Herre, og veldig i kraft. Hans forstand er uendelig. Herren løfter opp de ringe. Han kaster de ugudelige til jorden. Syng takkesang for Herren. Lovsyng vår Gud til lyren. Han som kler himmelen med skyer. Bereder regnet for jorden og lar gresset gro på høydene. Han gir dyrene føde og mater ravnungene som roper. Han har ikke sin glede i hestens styrke. Han har ikke sin lyst i menneskets raske føtter. Men Herren har behag i dem som frykter ham, de som setter sitt håp til hans miskunnhet. Pris Herren, Jerusalem. Lov din Gud, Sion, for han har styrket bommene for dine porter. Han har velsignet dine barn som bor i deg. Han skaper fred ved din grense og metter deg med den beste hveten. Han sender ut sitt ord til jorden. Hurtig løper hans ord av sted. Han gir snø som ull. Rimet sprer han ut som aske. Han kaster ut sitt hagl som brødsmuler. Hvem kan holde ut hans kulde? Han sender ut sitt ord og smelter dem. Han lar sin vind blåse, og vannene strømmer. Han forkynner sitt ord for Jakob, sine lover og sine dommer for Israel. Ikke med noe annet folkeslag har han handlet slik, og hans lovbud har de ikke kjent til. Halleluja! Salme 148. Halleluja, lov Herren fra himlene. Lov ham i det høye. Lov ham alle hans engler. Lov ham hele hans hærskare. Lov ham sol og måne. Lov ham alle lysende stjerner. Lov ham himmelens himler og vann som er over himlene. De skal love Herrens navn, for han bød, og det ble skapt. Han ga dem deres faste plass i all evighet. Han lagde en lov som ikke skal forgå. Lov Herren,
fra jorden, dere store skapninger i havet og alle dyp. Ild og hagl, snø og skyer, stormvind som utfører hans ord, fjell og alle hauger, fruktbare trær og alle sedrer, ville dyr og all buskap, kryp og flyvende fugler, konger på jorden og alle folkeslag, fyrster og alle dommerne på jorden, både unge menn og jomfruer, gamle menn og barn. De skal love Herrens navn, for hans navn alene er opphøyet. Hans herlighet er over jorden og himmelen. Og han har opphøyet sitt folks horn, alle hans helliges lovsang fra Israels barn, det folket som står ham nær. Halleluja! Salme 149. Halleluja, syng en ny sang for Herren, hans pris i de helliges forsamling. Israel skal glede seg i sin skaper. Sions barn skal fryde seg i sin konge. De skal love hans navn med dans. De skal lovsynge han med tamburin og lyre. For Herren har velbehag i sitt folk. Han skal smykke de ydmyke med frelse. De hellige skal fryde seg i herlighet. De skal juble på sitt leie. La lovsang til Gud være i deres munn og et tveget sverd i deres hånd, til å fullbyrde hevn over folkeslagene og straff over folkene. De skal binde deres konger med lenker og deres stormenn med jernbånd. De skal utføre den nedskrevne dom over dem. Denne ære har alle hans hellige. Halleluja! Salme 150. Halleluja! Lov Gud i hans helligdom. Lov ham i hans mektige hvelving. Lov ham for hans mektige gjerninger. Lov ham etter hans fullkomne storhet. Lov ham med basunrøst. Lov ham med harpe og lyre. Lov ham med tamburin og dans. Lov ham med strengespill og fløyte. Lov ham med klingende symbler. Lov ham med slag på symbler. Alt som har ånde skal love Herren. Halleluja!